Fyllekjøringer, det var hasjsalg, det var tyverier og alt mulig annet som Gjermund Kaplan nå har forklart seg om her i Oslo Tinghus. Og Martin Erdal, og vi har fått høre, nå har vi fått en oppramsing av rullebladet hans, som jo veldig omfattende, og vi har fått også høre hvordan han hevder at Jensen har hjulpet ham med å komme unna disse diverse mindre forholdene som han har blitt dømt for opp gjennom årene. Hvordan vurderer du det som har blitt sagt her inne nå? Nei, vi har jo fått innblikk i en skikkelig gangsters ville liv. I dag har vi fått se en detaljert oppransing av hva Gjermund Cappelen har hatt og, på ulike lagre, hva han har solgt til stort antall videreforhandlere, kan vi kalle det, av hasj. Og han har blitt møtt med mange ulike dommer, saker han har blitt frifunnet i, og også spurt ut da, som du var inne på, mer konkret, når Erika Jensen har hjulpet ham ut av diverse kniper. Det er jo først og fremst snakk om to tilfeller. Det ene er altså der hvor Cappelen har blitt arrestert og fått hjelp av Jensen. Han forsøkte jo, som vi vet, å få hjelp av Jensen da han ble arrestert nå, siste gangen. Det viste seg jo å være vanskelig, og det er jo bakgrunnen for rettssaken her. Han fikk hjelp av Jensen i en annen sak da han mistet førerkortet. Det er jo også i tråd med hva Erik Jensen selv har forklart, at han ikke ønsket at informanten hans skulle bli tatt i å kjøre uten førerkort. Så det er jo et eksempel på hva han har vært villig til å se gjennom fingrene med, eller hjelpe informanten sin med, for at han skulle kunne fortsatt ha et godt kildeforhold til ham. Og så har jo han hjulpet ham også da, en gang tidligere da han ble arrestert i Malaysia. Mm. Ja, Maldivene. Litt i sur her nå, Trim. men er det å tøyre strikken for langt? Altså, vi hører da at han ba om en midlertidig kjøretillatelse for Cappelen. Det er sånn de gjør hos politijurister, og han signerte også på et brev om soningsutsettelse, som Cappelen forklarer, fordi han hadde så mye å gjøre i hasjforretningene. Men altså, Erik Jensen har jo vitterlig sitt signert på denne soningsutsettelsen, og han har hjulpet til med denne midlertidige kjøringstillatelsen. Dette vet vi jo. Er det å strekke strikken for langt som politimann? Det kan man jo absolutt diskutere, og det er jo en av grunnene til at man også internt i politiet etter hvert har strammet inn reglene for informantvirksomhet, og at den bebudede granskningen av politiets virksomhet på dette feltet definitivt bør skje, slik at man får diskutert disse spørsmålene inngående og dratt opp noen grenseoppganger. Men Erik Jensen synes nok ikke det. Han har jo jobbet med informanter i hele sin politikarriere, og har jo snakket også her i retten om hvordan han synes det var vanskelig å rekruttere dem da han bare hadde en brus å tilby, eller en sigarett, og at det var slik de måtte jobbe i begynnelsen, men at de da etter hvert hjalp informantene også med andre ting. Og dette er jo eksempler på hva politifolk, også må vi tro flere enn Erik Jensen, har hjulpet sine kilder med for at det skal være verdt det for dem da, å fortsatt være informanter for politiet. Ja, men som du var inne på, vi har fått høre denne detaljerte historien om dette ville livet til Cappelen. Vi så disse beslagsbildene her en av de første dagene, hvor det var hundrevis av kilo, eller titalls kilo med hasj og kontanter på flere millioner hjemme hos ham, gjemt i nattbordet. I nattbordet hadde han en pistol, og det var stasjer rundt på soverom og hus, og det var jo voldsomme verdier, og de fant disse regnskapene med kodenavn på både hasj og kjøpere av hasj og så videre. Det er som du sier, det er et vilt kriminellt liv, sånn sett. Gjermund Cappelen framstår på mange måter som en karakter i en film regissert av Guy Ritchie. Han oppfyller stereotypien fullt ut og framstår som en fullblods gangster, som han jo er, da. Med skuffene fulle av pengesedler, med en pistol i nattbordskuffen, og strør om seg med penger. Og han har jo også fått en ny designbukse av samme dyre slaget som han hadde på seg i går her i dag, selv om han nå sier han er blakk. Det er helt riktig. Statsadvokat Lars-Erik Alfheim fortsetter nå sin utspørring av Gjermund Cappelen. Vi er jo kommet til slutten av 2000-tallet nå, så vi får se hvor lenge det pågår. Det kan du selvfølgelig holde deg oppdatert på dagbladet.no, så følg med der.